For å finne sannheten må vi gå inn i oss selv og finne sannheten der. Alle trenger vi å finne vår egen sannhet. Men lærer, vi har jo lært at sola for eksempel, den finnes, og den er sann for alle hele tiden. Ja, det var et godt poeng. Men myten og eventyren i Bibelen, de... Hva slags eventyr da, lærer? At Gud skapte verden av ingenting. At Gud delte Rødehavet i to. Og at Jesus gikk på vannet, for eksempel. Hva kan vi stole på i Bibelen, hvis mye av det er eventyr? Kanskje vi kan slå det opp på nett og se hva vi finner ut? Ja. Hallo? Er det noen? Jeg trenger litt hjelp. Velkommen til biblioteket. Ja, hei, flott. Du, jeg er ute etter en bok som kan svare på disse store og vanskelige spørsmålene i livet. Jeg vet nøyaktig hva du trenger. Følg meg. Her var det en som sier litt om alt sammen. Her står det at alt ble til av seg selv, og du får det du ser. Alt ble til av seg selv. Stjerner og planeter og jorda og meg med DNA-et mitt og sommerfugl. Nei, alt ble ikke til av seg selv. Altså, det står at den sterkeste vinner og utvikler seg, og du må greie deg selv. Den sterkeste vinner? Ja, men det er jo det Hitler trodde på. Nei, det holder ikke til å forklare verden. Nei, men du vil ha noe mer åndelig. Følg med. Her er vi nå, vet du. Her snakkes det om New Age og krystaller og engler. Det forklarer jo ikke hvordan verden ble til. Altså, universet, galakser og stjerner. Jeg må ha noe svært, noe stort, noe større. Noe stort! Noe stort, noe stort! Følg med! Her er en stor gud som har skapt hele verden helt perfekt. Ja, ja, helt perfekt, men verden er jo ikke perfekt lenger. Ja, det er visst Gud sin feil. Men Gud, han har jo ikke noe feil. Er det Gud sin feil hvis jeg tar boka og slår deg i humør? Er det hans skyld da? Ja, det står her at Gud har ansvar både for det gode og det onde. Nei, det kan ikke stemme at han bare har bestemt alt på forhånd. Alt som skal skje, både godt og vondt. Nei, det kan jeg ikke tro på. Nei. Du vil ha noe som er litt mer rundt i kantene. Bli med! Her har vi noe! Her er det slik at det bare snurrer og snurrer og snurrer i all evighet, og så blir det til slutt ingenting. Det kan ikke sikkert snurre og snurre. Det må jo ha en begynnelse. Det har vi lært nå, at universet har en begynnelse i hvert fall. Ja. Og så står det litt om at det er ikke lov å lære de fattige å lese, for at alle skal være fornøyde med sin skjebne, og så kommer de kanskje hjem som en apekatt og får det litt bedre i neste liv. Det kan ikke stemme. Vi må jo kunne hjelpe andre som trenger hjelp, og lære folk å lese, og hjelpe folk til å få et bedre liv. Hva er det du egentlig vil ha? Nei, jeg vil ha noe som forklarer hvordan verden ble til. Og det her med menneskene, de er både gode og onde. Og så vil jeg ha noe som gir håp liksom, til hverdagen, noe som jeg kan bruke i hverdagen. Og så vil jeg vite om det er noen som kommer og rødder opp til slutt, sånn at det blir ordentlig. Du vil ha en bibel! Ja,
Bibelen. Du, her står det at universet hadde en begynnelse, og det var noen utenfor universet som startet det, nemlig Gud. Ja, men det henger jo sammen. Ja, og så har jeg sagt at menneskene, de er gode, men det er mulighet til å velge og gjøre slemme ting også. Ja, men det stemmer jo med virkelig. Ja. Og så står det at det er hjelp i hverdagen fra Gud. Han viser om hvordan å leve, og han blir til og med et menneske selv for å vise dette. Ja, endelig noe som fungerer. Ja, og så er det slik at Gud rydder opp til slutt. Ja, det gir jo håp! Du sa dette med en gang! Jaså, du vil låne den, er du da? Ja, takk. Har du lånekort? Ja, det har jeg. Vær så god. Takk skal du ha. Ja, det gikk kjempebra. Ja, men jeg fikk en kjempebra bok her nå som jeg tar med. Er du hjemme nå? Ja, men da kommer jeg opp. Ja, da ses vi. Kjempe. Hei, velkommen til Bibelen Nytt. Jeg heter Mathilde Berg. Bibelen den er skrevet over en periode på 1500 år. Det er over 40 forskjellige forfattere som har vært med og bidratt. Det er alt fra konger til filosofer, lærde, fiskere, statsmenn og leger. Ordet Bibel det kan bety bibliotek eller boksamling. Her kan du finne 66 forskjellige bøker som er delt opp i to større deler. Det gamle og det nye testamentet, og det er før og etter Jesus ble født. Her finner du historiebøker, dikt, sangbøker, brev og profetbøker. Til og med skrifter om fremtiden og ting som ikke enda har skjedd. Bibelen er den boka som alle kristne har til felles. Og de kaller det for Guds bok til mennesket. Her forteller han oss om veldig mange viktige ting som vi ikke klarer å finne ut av selv. I Norge har Bibelen vært en veldig viktig bok i all tid. Mange av de tingene som står i grunnloven kommer fra Bibelen, sånn som menneskeverd og moral. I mange land har Bibelen vært eller er fremdeles ulovlig. Du kan få store straffer av å ha eller gi bort eller selge bibler. Du kan få bibler i alle farger og fasonger. Noen for store og noen for små, noen med bilder og noen uten, og til og med bibler som tåler vann. Men hvordan kan vi vite at alt det som står i dagens bibler stemmer med de som ble skrevet for så lenge siden? Vi setter over til eksperten. Ikke sant, ikke sant. Og det første grunnen er manuskripter. Vi har for eksempel over 20 000 manuskripter som bekrefter det som står i Bibelen i dag. Og når det gjelder noen av de store, gamle historiske hendelsene eller krigene som vi lærer om på skolen, så har vi kanskje bare ett eller noen få, eller kanskje ingen manuskripter som kan bekrefte det. Tid. For eksempel når det gjelder Gallekrigen, som du kanskje har lest om i Asterix, så gikk det mer enn 1000 år fra det skjedde til det manus vi har i dag ble skrevet. Mens når det gjelder Bibelen, så finnes det manuskript som er mindre enn 100 år fra det skjedde til det manus vi har i dag, og som stemmer med det som står i vår Bibel. Arkeologi, det at vi graver i jorda for å finne historiske fakta. For eksempel i 1998, så fant forskerne ut at kong David virkelig hadde levd. Da fant man steinen med inskripsjonen av kong David og når han var konge i Israel for så lenge siden. Og frem til da var det mange som ikke hadde trodd at David egentlig hadde levd. Men arkeologien viser oss at det var sant, og mange andre gode grunner gir oss ganske sikre fakta på at det vi har i Bibelen i dag stemmer med det som ble skrevet ned av de som først opplevde det. Det var alt for i dag i Bibelen Nytt. Takk for nå. Hallo Viggo. Hei, Chris. Hallo. Sett deg ned. Du har en fyr på biblioteket, vet du. Han ga meg Bibelen. Ja. Når jeg stilte alle de her vanskelige spørsmålene om livet. Det er ikke så rart, for i Bibelen er det veldig mye gode svar på nettopp de vanskelige spørsmålene. Ja, han sa blant annet at i Bibelen så står det om hvordan universet startet. Du, Chris, det her med
dette verdensrom og univers og planeter og alt. Naturvitenskapen har jo en mening om hvordan det starter opp, og det har jo Bibelen også. Er det liksom noen likheter mellom det? Ja, faktisk. Altså, når vi ser ut i verdensrommet, så er det slik at de har forsket på universet. Ja. Og det viser seg at universet hadde en begynnelse. Ja. De trodde i flere tusen år at det ikke var slik, men i 1960 så begynte de å oppdage en sånn bakgrunnsstøy ifra da universet begynte. Okay. Han forsket på det. Arno Penzias fikk faktisk Nobelpris og greier. Og du kan si at universet begynte, det ligner også på en kjent bok som jeg tror du vet litt om. Ja, Bibelen. I begynnelsen skapte Gud. Yes. Det ser vi både i naturvitenskapen og i Bibelen. Å, kjære mener, dette var saken! Ja, oi, se på den! Det er så mye liv her. Hvor kommer alt dette livet fra? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det har jeg fått lurt på i tusenvis av år. Ja. Til og med Darwin som skrev i boka si om dette med at alt hadde utviklet seg, ja, seg selv. Han sa at det måtte være Gud som har skapt livet på jorden. Sanne? Og i dag også så har ikke naturvitenskapen som regner uten Gud, som ikke regner med Gud, har ikke noe svar på hvordan dette her ble til av seg selv. Men vi kan finne et svar i en veldig kjent bok. Ja. Bibelen. Ja, vet du hva? Yes. Jeg har jo det her. Og her står det om at Gud skapte Gud. Himmel og jord. Mennesker. Trær. Dyr. Alt som lever. Fisk og folk og fe. Fantastisk. Og der har vi et svar på hvordan livet på jorden ble til. Kanskje du har lagt merke til at det er litt forskjell mellom dyr og mennesker. Vi mennesker, vi kan jo tenke over ting. Vi skriver bøker. Vi holder fast på historien vår. Det er ingen dyr som gjør det. Det er litt forskjell her. Ja, og til og med en del vitenskapsmenn som sier det i dag at menneskene umulig har kunnet komme til bare en tilfeldighet. Det er helt sant. Men et sånt skikkelig godt svar på det, det finner vi her. I Bibelen så forteller Gud at det er han som har skapt menneskene. Og det gjorde den litt annerledes enn når han skapte dyra. Oh, ja. Når han skapte dyra, så liksom bare lagde den de og brukte ord og sånn. Men når han skapte mennesket, så blåste den sin egen pust inn i mennesket. Og det gir mennesket en helt spesiell plass i skapeverket. Og ikke minst en helt spesiell verdi som også du har som menneske. Ja, oi, det er så mye fælt i verden, Viggo! Ja, men de folka som tror at alt bare har utviklet seg fra starten av, de mener at dette her er helt naturlig! Det er bare sånn det skal være! Ja, det er vel ikke mange som innrømmer det, men det er nok... Au, kjære vene, det er nok slik at det bare må være sånn, ja, men... Det må jo være en annen grunn, og jeg tror Bibelen har hatt en gang et godt forslag... Har du tatt denne Bibelen hit? Den hatt en gang et godt forslag for dette! For dette her står det at menneskene fikk lov til å velge mellom det onde og det gode, og derfor er det så mye tvil og sånn! Det har i hvert fall helt feil her! De har valgt helt feil her! Hva sier du? De har valgt feil! Å ja! Hva synes du er det viktigste her i livet? Det synes jeg må være å bli skikkelig godt kjent med Jesus. Både som venn og som den redningsmannen han er. Og hvorfor synes du det er viktig? Jo, fordi at han er den som virkelig kommer og rydder opp i alt det rotet som skiller oss og Gud. Ja, og da kan vi igjen leve for og med Gud og med mennesker. Det kan vi. Takk for nå. Tenk at vi har fått en bok av Gud som forteller oss alt vi trenger å vite om livet. Ja, kanskje vi kan lese litt mer om det på nettbibelen? Ja. Vintertime. Vi kan lese mer om det i neste friminutt. Ja. Hvilken bok er den boka som svarer best på de store spørsmålene i livet og verden? Bibelen.